Mari, jeg skal be henne. Jeg har fått fantastisk å se så masse folk her i dag. Jeg må si jeg berømmer dere for den innsatsen dere har gjort for barn og unge i Tustna. Og vi har derfor den gleden av å overrekke Tustna IA en sjekk på 20 000 kroner, som håper at det kan være et bidrag og støtte til det vi har arbeidet i Tustna. Vær så god. Gratulerer. Gratulerer. Da takker vi Jan Are og gir en applaus. Lykke til videre, Jan Are!